overskrudd. Legges på bakre, og der er det jo masse folk, og så ligger den på streken, og så går den i mål. Og det er vel dømt, nei, det er dømt frispark utover, faktisk. Aner ikke hva det dømmes for der, men det kan vi jo prøve å se på reprisen av. Her da, åh, er det offside? Nei, sier linjedommer, og da er det en mulighet, og så pareres den. Amazon Grimstad trygge, inntil videre. Lovrevold Horslo, hvis det skulle være noen tvil. Skal selvfølgelig se reprisen av den sjansen. Skal bare ta med oss en sjanse til, for her kommer skuddet, og det er godt det, men ha kontroll der. Rage i Grimstad-buret. Vivian Sadi jakter den. Når aldri fram, nye muligheter her. Skal med skuddet fra langt hold. Det er en ordentlig kanon. Prøver en liten dragback der, lykkes ikke med det. Og så kommer skuddet fra langt hold, og i tverrlegger. Returen da, ikke først på den. Åh, enorm mulighet. Setter i gang kort. Trygge med ball i beina. Det er jo et forferdelig tilbakespill, og så klarer hun ikke å gjøre noe med det. Oi, det er en stor mulighet. Da NM-kvalik, men når det kommer til første divisjon, hvor begge disse lagene spiller, så skal vi ta med oss denne her først da. Det er en god heading, og den sniker seg utenfor stolpen. Det er ganske mange goder som følger med det, og her kommer plutselig Amazon ut fra ingenting, og den går i mål den. Mot spillets gang, fullstendig mot spillets gang, så tar gjestene ledelsen etter at det surres egen 16 meter. Selv om det var en ordentlig pessimistisk egelig trener. Oi, skal vi se her da? Og det er 2-0. Kjempetabbe fra hjemmelaget. 2-0 til Amazo. Åh, se på den, se på den. Og nå da, så setter hun den, og det er en kunstskåring. Det er en kunstskåring av Katrine Dyngvall. Ja, det er så vakkert. Hvordan hun vender vekk opppasseren sin der og dunker den i nettet. Oi, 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 den er skummel. Og så inn, og så er det redusering. Ingen offside, sier dommer. Og dermed er det et lite håp for hjemmelaget. Blir litt mye alene iblant. Selv om skuddet kommer her, og det er ikke det verste forsøket. De lykkes med det ned mot linja. Her kommer innlegget. Det er et godt forsøk, men nok en gang så står de opp i forsvar. Dette er også et godt innlegg. Keeper bokser bare rett ut igjen, og så bommer hun på avslutningen. Det er ikke helt ferdig enda, for her kommer skuddet rett på keeper. Og en stor dobbelt sjanse for hjemmelaget. Og så må du spille den videre. Få gjort det. Kan en ny redusering komme her da? Går inn i banen, og så får du avsluttet. Via, via. Og den kommer aldri fram til nettet. Og så kommer den hardt langs bakken, og så er det en ny redusering. Det er en ny redusering, og det er fortsatt et lite håp. Det måtte komme nå fra Øyl, hvis det skulle være noen mulighet.